Denne presentasjonen et supplement til de ulike artiklene og konsensusdokumentene om sårbunnsoptimalisering, om time og om measure, og ikke minst dokumenter som vektlegger diagnostisering av sår. Wound bed preparation oversatt til sårbunnsoptimalisering i det digitale verket Huden som dere har tilgang til. Hvis dere skal søke etter artikler om dette temaet, bør dere benytte ordet wound bed preparation, time eller measure når dere søker i databasene. Time og measure bokstavord der hvor hver bokstav har en spesiell betydning for å sikre optimale forhold i sårbunnen, slik at såret kan gro. Bokstavordet time er satt sammen av T for tissue, I står for infeksjon eller inflammasjon, M står for moisture, og E står for edge. På norsk kan vi si at time derfor står for vev, infeksjon eller inflammasjon, fuktighet og sårkanter. Bruk av time kan bidra til strukturert vurdering av sår og dermed sikre optimale behandlingsplaner og ikke minst optimal dokumentasjon. Bokstavordet measure også ment som et hjelpemiddel for å arbeide strukturert i møte med pasienter med sår. Det som measure tar for seg i tillegg til time måling av sårets areal og dybde, pasientens lidelser i form av smerter, lommer eller hullrom under såret, og ikke minst viktigheten av å foreta gjentatte evalueringer av pasientens sår. Når dere benytter time og measure, det viktig å huske på at det skal benyttes etter at det stilt en sårdiagnose. I praksis kan man ikke avgrense seg til å fokusere kun på selve såret, men man bør følge rådene fra World Union og World Healing Societies, og også referansen KIST, som sier effektiv sårbehandling bygger på en grundig sykehusteori, at man kartlegger og forstår grunnlidelsene og hva som årsaken til at såret oppstår. Man må identifisere medvirkende årsaker til at såret ikke gror. Deretter gjør man en detaljert vurdering av selve såret, og her kan en gjerne bruke time eller measure. Og til syvende og sist så må man utvikle gode behandlingsplaner. Her har dere en liste som kan være til hjelp når dere skal løse oppgave 1. Men dere må huske på at det kan også være andre forhold som av betydning, for eksempel sosiale og økonomiske forhold, eller andre ting som har med det å leve med sår å gjøre. Økonomiske forhold, for eksempel, den kan påvirke hvorvidt en person tar seg råd til å kjøpe nødvendig utstyr. Et eksempel kan jo være kompresjonsstrømper, som mange opplever som en dyr investering. Bruk av time og measure et praktisk verktøy for å identifisere hemmende faktorer for sårtilheling, og ikke minst vurdere effekten av den behandlingen som iverksatt. Svært mange pasienter, og ikke minst de med diabetes, har behov for tverrfaglig oppfølging. Et eksempel kan være behovet for spesialtilpassede sko for å unngå trykk på utsatte steder på foten. Her har for eksempel en ortopediingeniør en sentral rolle. I møte med alle pasienter med sår bør du derfor vurdere hvorvidt alle nødvendige faggrupper faktisk involvert. Mangel på tverrfaglige tjenester kan faktisk bidra til forsinket sårtilheling, eller i verste fall bidra til at nye sår oppstår, som dere ser på bildet foran dere her. Dette såret et resultat av sommersandaler som ikke var spesialtilpasset. Alle sår må rengjøres før man gjør en detaljert vurdering av selve såret. Når såret rengjort, kan du benytte time. Her ser du egentlig et veldig godt eksempel på hvor viktig det å rengjøre såret før man vurderer sårbunnen. Hvis vi nå begynner med T for tissue eller for vev, så kan man spørre seg selv ved dette bildet, hva slags vev det i sårbunnen? Og hva det i pasientens sykehistorie som kan bidra til at såret har nettopp dette vev i sårbunnen? Nå
Nå er det ikke nekrose til stede i dette såret, men hva med nekrose? Hvilke grunnlidelser kan bidra til at det oppstår nekrotisk vev i såret? Hvis vi går fra T og over på I i time, så kan vi spørre oss selv, er dette infeksjon eller inflammasjon? Spør deg selv også, hva er det i pasientens sykehistorie som kan bidra til at nettopp dette såret har fått en infeksjon? Hvis vi nå går over på M-en i time, så kan du spørre deg selv, hvordan vurderer du fuktigheten og mengde sårvæske i dette tilfellet? Hvilke årsaker finnes det økt produksjon av sårvæske? Og hva er det med denne pasienten som gjør at det er store mengder sårvæske? Da har vi kommet til én i time. Da kan du spørre deg selv, hvordan er sårkanten i dette såret? Er det tegn på at forholdet i sårkanten hemmer sårtildeling? Når det gjelder denne pasienten, så kan jeg opplyse om at det er granulasjonsvev i sårbunnen. Det er en infeksjon og ikke en inflammasjon. Det er store mengder sårvæske på grunn av infeksjonen, perifere ødemer relatert til hjertesvikt og manglende bruk av kompresjonsbehandling. Mye fuktighet i såret kan også skyldes store sårflater. Det er viktige forhold ved T, I og M som må korrigeres før man kan forvente at det dannes epitelceller og såret lukker seg i dette tilfellet. En revurdering av T, I og M bør derfor gjøres når infeksjonene og ødemene er under kontroll, og deretter gjøre en grundig vurdering av sårkanten igjen. Her ser dere behandlingssirkelen for sårbunnsoptimalisering. Husk derfor, det skal alltid foretas en grundig vurdering av pasienten og stilles en sårdiagnose før dere benytter time eller measure. Og da lurer jeg selvfølgelig veldig på hvor mange av pasientene i ditt distrikt har en sårdiagnose. I en studie så fant de at 22% av pasientene alltid hadde en diagnose. Ja, det betyr at muligens 78% manglet en diagnose. Mangel på sårdiagnose kan i verste fall resultere i at man iverksetter skadelig behandling.